Ja, nå driver vi med de siste forberedelsene til å slippe nye eliteokser. Neste uke da kan dere gå inn og se hvilke okser som vi har plukket ut som eliteokser. Det er 25 okser som skal representere eliteoksa nå fram til desember. Og mange av dem, 22 av disse her har altså forskjellige fedre. Det synes jeg er helt fantastisk denne gangen her. Vi har mange som har kolla, 12 stykker, og vi har da to som er homozygot kolla. Det som også er veldig bra, det er at det er jo et veldig sterkt avlsverdinivå på denne gruppa her. Vi har nesten 34 i gjennomsnitt på avlsverdien. Og når det gjelder dette her med innhold i mjølk, så har vi to representanter som har både 128 og 126 i fettprosent på mjølk. Så dette her er bare å utnytte. Så skal jeg gi dere et lite råd. Ta og så sjekk når inseminøren får de nye oksa i beholderen sin. For da kan dere sette opp en avlsplan og ha en avlsplan klar, slik at de nye oksa representerer når de nye oksa kommer i beholderen til inseminøren deres. Så da ønsker jeg bare lykke til med ny inseminasjonssesong.